folkens. Nå har jeg kommet hjem fra samling. Og så har jeg kommet hjem til mamma og pappa her nå. Og her er det jo en gave til meg. Eller gave, eller pakke, jeg vet ikke. Så den tenker jeg skal åpne nå. Så får vi se hva for noe spennende er oppi her da. Jeg har jo en liten anelse. Her er det nemlig en vinterjakke, skjønner dere. Og her er det Team King Klæbo. Og for dem som da husker det, så er jo det her. Da King Klæbo er jo reinen min som er oppe i nord. Og her har han nå fått en vinterjakke hvor det står Nils Gjøran, Team King Klæbo. Så her, nå. Nå snakker vi, folkens. Hæ? Jeg har noe vært litt tenkt å fryse i vinter. Så, bildet av en rein. Jeg tipper her er King Klæbo. King Klæbo. Så da, folkens. Nå kan vi bare krysse fingrene. Og det som er sikkert da, eller det som vi håper, er jo at om det ikke skal bli skirenn til oss, så håper vi veldig på at det blir reis oppe i nord, så at King Klæbo kan få konkurrere litt, for han her har hørt det pigg. Og hvis han er like pigg som ryktene sier, ja da er det bare å begynne å sette betsen sin her, folkens. Da, folkens, tenkte jeg skal vise dere min favoritt nå. Nå nærmer seg jo sesongstart med stormskritt. Jeg skal til Beito i morgen når denne vloggen her kommer ut. Men det er jo, når det nærmer seg nå, så er det jo, her har jeg fått en ny favoritt da, som jeg liker. Her er avokado. Jeg bare skjærer opp ting. Så folk vet jo, folk har helt sikkert smakt det. Så her er jo bare min blanding da, så hva folk syns. Da er avokado, en hel avokado oppi. Nå ble jo den her stilken, skulle du si, med. Så det er jo liksom å prøve noe, altså, det frister jo å spise noe som er sikkert det er mer usunt, men jeg synes at denne er så godt som det beste man kan spise. Og jeg har funnet noe i en, ja, vil si en oppskrift som jeg har funnet på selv da, uten at jeg har sett det noen plass. Så her er da en hel avokado oppi. Så er det blåbær. Så her er også oppi litt skogsbær. Oi, det har vært noe nok skogsbær i hvert fall. Så det, da har vi det. Og så må vi ha spinat. Så da bruker jeg bare å ta en neve spinat. Litt rammer. Og så skal vi også putte oppi en banan. Her kan man jo gjøre akkurat hva man ønsker da, men jeg synes jo denne oppskriften er god. Og så må vi fylle med vann, så to sekunder. Man trenger ikke å bruke vann, man kan bruke eplejuice eller noe, men jeg har hatt vann i dag, så da blir det. Og så er det bare å blende sammen. Litt mer væske så har vi her. Da har vi egentlig bare på litt rann sånn her. Stor skål. Og så da, er det jo bare pynten ja, med det man skal ønske. Så her har jeg litt kokosmasse. Det synes jeg er deilig. Og så har vi noen goji-bær, eller goji-bær, eller hva jeg skal kalle det. Jeg er med oss hunden da. Så har vi noen rosiner. Jeg er ganske glad i rosiner da, så jeg liker å ta litt ekstra rosiner. Og så, her har jeg kjøpt noe bringebær, som vi bare legger på toppen sånn. Det er jo helt perfekt da, for sånn. Jeg er jo ikke så nøye på hvordan det ser ut da, men noen er jo sikkert det også. Men jeg kan prøve å fylle ned litt. Så sånn ser det ut nå. Og så hvis vi venter litt rann til da. Skal vi se her, halv pakke med bringebær, bare
det her, det er perfekt. Og så tar vi en banan til. Og den bare skjærer vi opp. Sånn. Og så legger vi den bananen her. Sånn på siden. Så det her synes jeg er et helt perfekt og sunt mellommåltid. Da. Her har vi litt kokosmasse, eller ganske mye kokosmasse. Jeg er glad i kokos også. Kokos, gojibær, rosiner, bringebær, banan, og så den smoothien. Så nå skal jeg kalle det en søndag, og kose meg med den deilige maten. Og så snakkes vi, men det er min nye favoritt. Da, folkens, er det jo klart for, straks klart for å avreise til B2. Jeg skal begynne å filme neste ukes vlogg, fordi at vi skal til B2-støren og gå skirenn. Og ja, jeg vet at jeg har kalde veggmerker fra bildet her, og ja, det skal tas, men jeg har ikke kommet så langt inn, og da må jeg ha en maler her, og ja, det har jeg ikke hatt tid til, eller orka. Så, men, jeg har jo vært på ski uka her, jeg har fått gått mye på ski, jeg har fått noen dager på Sjusjøen, vært noen timer i bil, vært litt sånn hektisk hit og dit, og diverse med kjøring, men utover det så har det egentlig vært fint. Jeg viste dere jo her om dagen at jeg har fått, fikk en artig gave når jeg var hjemme med mammaen, en dunjakke, og jeg hadde fått en ny pakke i posten her, som jeg hadde tenkt jeg bare skulle vise, for at jeg har nå bare fått den i posten. Så, og her er det da en sånn her, det er en pakke, en posepakke. Så her har vi fått rett og slett nye joggeklær. Her er det da svart joggesett, og så har vi fått et burgunder joggesett og bukse. Så, og vi må si tusen takk til Holdsoiler da, som har ordnet en sånn kalde gave. Dette blir jo perfekt nå som jeg skal være mye inn, foruten om å gå skirenn. Og da er det ingenting som er bedre enn å ha litt ordentlig joggesett. Men uansett, det som jeg nå må huske på er jo at vi går inn i en litt sånn spesiell periode med skirenn, samtidig som vi er veldig usikre og ikke vi vet hva som skal skje. Så jeg skal gjøre så godt jeg kan. Vi reiser nå, så jeg må bare kjappe meg og hive meg rundt, fordi at vi skal komme oss ned og rekke andre økt på B2-støren. Klokka er, jeg er nettopp trent, og klokka er 7 her nå. Så det begynner å bli, det er tidlig, men sånn er jeg. Så med det så takker vi for uka her, og så ses vi neste uke med skirenn. Og det har vi ventet lenge på hele gjengen, så jeg gleder meg. Så da snakkes vi om en uke. Ha det, folkens!